Ai! Ui! Hei og velkommen til Retrospill. Hvis du er ny her på kanalen, så gjerne abonner. Jeg nærmer meg med musesteg mot 10.000 abonnenter. Det kan skje. Med din hjelp, kan man kategorisere dette som et retrospill? Hva er egentlig retro? Det skal vi snakke om i dag. Altså, retro, ifølge Wikipedia, betyr tilbake, bakover. Så alt som er eldre enn akkurat i dette øyeblikket, er jo egentlig retro. Hæ? Du ser akkurat ut som deg selv. Hvordan klarte du det? For det er ikke så vanskelig å ligne på meg. Aner du hvor mange ganger jeg har hørt, du ligner på! Og så er det enten en kompis, eller en fetter, eller Alexander Rybak. Hei, kjør, nå er jeg også deg. Det er også deg. Skal vi kjøre best av seks? Ja, og så spiller man dette her. Jeg har aldri spilt det. Vent litt, før vi starter, kan vi få lov til å vite knappene. Hva er reglene? Okay, vi tar en introduksjon når vi kommer inn, ok? Jeg har spilt Human Fall Flat da, er det innenfor? Ja, samme greie. Hvordan er det man tar opp hendene? Hvordan gjør man ting? Ok, det kommer etter hvert på linje. På linje! Veldig enkel kommando på en linje. Ikke ta på meg! Så nå har vi 19 aerobics-time her nå. Opp med hendene! Trekant! Veldig bra, veldig bra. Og så hopper vi. Med A. Ja, så er det veldig bra. Og så se. Hopp, og så opp med hendene! Hopp, og så opp med hendene! Jeg tror vi har hatt en god utgang. Vet du, vi kvitter oss med det, og så tar vi bare viser de det, ok? Nei! Nei! Slipp meg! Bare hit dem, bare hit dem ut. Slipp meg ikke deg! Wow. Jeg skal rette deg også! Du har ikke vært igjen! Nei! Sånn, nå kan vi demonstrere den siste tingen. Ja, hold inn X. Ikke feil! Nei, nei! Nei! Nei, nei! Nei, altså! Så blir jeg glad! Er det om å gjøre å bare kaste hverandre ut? Ja. Godt gammeldags retro-mord. Hører ikke du hjemme inne blant fiskene? Du må inn og se. Nei! Du løftet meg opp! Hvordan gjorde du det? Jeg skal hjelpe deg! Jeg skal hjelpe deg! Hvor er du? Ta tak i beina mine! Vi må hjelpe hverandre! Nei! Han tar det! Jeg vil ikke være her hvis ikke Chris også er her. Snakkes! Vi snakkes! Jeg kommer, Chris! Jeg kommer! Yes, nå kan vi leve her sammen med alt. Ok, Chris, nå må vi jo vinne. Det er bare fordi vi aldri har spilt etterfor, så betyr det at vi skal tape hver eneste runde. Vi er ekte gamerboys hvis vi klarer dette. Ja, nå skal jeg game. Ok, gamermode, rett ryggen. Gamermode activated. Gamermode. Nei! Nei! Pro gamer! Wow! Det var sykt! Woohoo! Yeah, let's go! And there he goes! Oh, nei! Han har kveld i går, men at vi våkna opp her, det er... You're probably wondering how I ended up in this situation. Oh, det er deg og Kristoffer! Vi har vunnet! Hæ, gjorde det? Er det bare oss igjen? Det er bare oss, vi klarte det! La oss danse! La oss danse også! La oss danse! Nei! Nei, nei! Åh! Kom igjen! La oss danse også! Åh! Åh! Vi har Osamsonsi! Yes! For et øyeblikk i norsk gaming, vil jeg si. Vi lagde historien der. Vi gjorde oss så styrt. Nei! Hva skjedde der? Jeg ville bare gi deg en seiersklem. Har dere virkelig klart å hoppe ut begge to? Nei, jeg tok tak i oss, og så bare kastet han oss ut. Jeg ga han en vennskapelig klem, og så fikk han satt og bare hoppet ut for. Åh, jeez. Hvordan har vi hamnet i din? Ok. Nå må alle stå på rekke igjen. Opp med armene! Skal vi fly nå, er det det som skjer? Det var feil vei. Åh, der da! Shit! Yay, jeg fikk det! Åh, jeg klarte meg! Ah, he's gone! Jeg er her fremdeles! Hvis jeg bare henger her, til dere dør. Jeg bare står og... Skal ta det? Åh, shit! I'm alive!
trenger alle tre. Nei. Ja. Ja! Det hemmelige trikset på den banen her, det er å ha en sånn her cone. Og så må du bare, ta liksom og slå folk med den. Hvordan gjør man det? Åja. I slow-mo. Nei, har du gjemt deg oppe? Nei, jeg bare sitter og ser på, jeg. Ja, du er trash, jeg er helt enig. Don't mind me. Hva skal du bare og enda gjøre? Let's go! Nei, det er ingen! Jeg fant han! Slipp meg! Nei, ned her sånn nå, så skal vi kose oss! Nei! Nei, nei, nei! Hvor er det? Ikke! Ok, alle sammen, jeg har en challenge! Challenge? Sa noen challenge? Ja, ikke dette gjennom, Osa. Da skal man prøve å gå over hele uten å bli tatt. Au! Jeg begynner. Okay. Også Ruben. Nei, Ruben! Ikke noe juksing! Kjør på! Oh, yeah! Det var bra. Kom igjen! Nei! Nå skal jeg vise hvordan man gjør det. Altså, jeg synes egentlig Kristoffer vant der, Sondre. Yeah, du kan dø. Gå og dø. Stilpoeng. Gå og dø, Sondre. Yeah! Du er veldig tung! Du er veldig tung! Jeg skal... Shit, vi kunne ha cheerleadere. Gi meg en I! I! Gi meg en E! E! Hva blir det? Yeah! For en legendarisk runde det var. Driver du å gjøre den der foran kamera? Når jeg kommer til, slipper seg rundt på bakken, kanal! La oss lage en unboxing-video. Nå har jeg en mer. Er det en ting som videospillet har lært meg, så er det rød tønne kommer til å sprenge. Ja, det var det. Men det skjer ikke. Og vi spurte oss selv, hvor mange boksinger vi åpner på? 10 minutter! Men først, et ord fra våre sponsorer. Boksfjes! Har du et fjes som ikke er en boks? Prøv boksfjes i dag, ring 815 boksfjes! Boksfjes! Bruk promokoden, slipper seg rundt på banken for 20%! Ok, det er 4 sekunder igjen, jeg skjønner ikke... Hæ? Åh! Åh nei. Åh, jo. The Death Circle. Og i høyre hjørne har vi en fisk på 192 kilo. Til venstre så har vi en person som alle kjenner igjen. Han ene fyren du alltid møter og tenker, han minner meg om en person. Han som foreldre dine sier du må passe deg for. Slepp meg! Slepp meg! Nei! Slepp meg! Ok, jeg setter penger på draw. Ikke dra, men sjansen min er heldig på meg beltet. Nei! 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 Tuller du? Dette er fra filmen Speeds. Ingen brutalis! Oh my god! Passa nå, Chris! Passa! Au! Nå må du bytte lastebil! Ja, du må bytte lastebil! Nå er det samme slåsjon som jeg var på. Nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har deg snart. Hvis jeg overlever. Skar! Oh! Hjelp meg! Lenge leve kongen! Hvorfor gjorde ikke mor farsa det? Nei! Oi! Lenge! Leve kongeriket! Har sagt gang! Og gang! At jeg skal følge mine regler! Men hører dere etter? Nei! Kommer dere hit ofte, eller? Stort tentakel. Det var det!
husa! Bro, det er ikke stort hos begge. Si det til Jack i Titanic. Tror han gule fyren bak til jeg har litt lyst til å snakke med deg. Når jeg approacher noen, så er jeg alltid skritt først. Nå er jeg skikkelig lei av å bare ligge her og vente. Se meg i øynene og si at du ikke synes dette var gøy. Jeg har det lengste røret på Grindr. Se. Jeg mistet røret mitt. No. Jeg kan gi deg mitt rør. Ja. Ok, kan jeg få smake ditt rør? Jeg må bare få det løst først. Det er litt stivt. Har du lyst på røret mitt? Ja. Nei! Jeg vet ikke hvordan vi har med denne situasjonen. Vi skulle flytte en sofa, Kristoffer! Hva i alle dager? Dette er jo ikke diskoteket. Nå har jeg fjernet de rørene dine som holder den oppe, så snart så forsvinner du. Jeg beklager på forhånd. Nei. Jeg må beklage på forhånd. Unnskyld. Du har et øye for seier, det har du. Ja. Tusen takk for at du så på. Gjerne legg igjen en tommel opp. For hver tommel opp så blir barten min litt sterkere. Og følg meg på Instagram. Please.